Her har vi den nye Toyota Yaris Cross. Den finnes i flere utgaver. Skal vise litt andre utgaver etterpå, men denne hvite her kalles for Adventure. Og den er rigget med litt ekstra sånn grå plast som skal få den til å se litt mer sånn tøff og offroadish ut foran. Og da er denne på en måte versjonen som de her i Brussel som vi er nå, har utstyrt da med firehjulstrekksystem AVDi. AVDi, det er en liten elmotor på bakakselen, som gjør at man får som om det er firehjulstrekk på en måte ved oppstart og når det er glatt og sånne situasjoner, men ikke permanent firehjulstrekk over for eksempel 70 km i timen. Men er det glatt, så er det med helt opp i 70 km i timen. Ganske stilig denne Yaris Crossen, og sammenligner man med andre generasjons Toyota RAV4, så er det slående likheter, bare at denne er litt lavere, men ellers er det veldig mye som er veldig likt. Stilig sånn grå panel i bunnen her også. Sorte felger da, på denne her. De andre har ikke sorte felger, så det er forskjellige utstyrsnivåer å velge mellom. Og forskjellige priser selvfølgelig. Denne knappen her, den er litt sentral. Fordi at Yaris Cross har fått noe sånn der LED Matrix-lignende lys. Det er fancy. Inne i Yaris Crossen så er det en del elementer som er ganske like som den vanlige Yarisen. Og nå er jo dette er en veldig godt utstyrt modell. Du har adaptiv cruise, styrerstereoanlegg og forskjellige visninger fra rattet. Og så har du en infotainmentskjerm her, og den ser fryktelig ny ut. Og greia med den, altså her er trådløs Apple CarPlay, jeg har navigasjon som er skybasert, og nettopp det at den baserer seg på 4G, altså at du må ha 4G tilgjengelig for å kunne bruke for eksempel navigasjon, det var noe Toyota Norge følte at det her må vi faktisk teste ut i Norge, fordi hvis det ikke funker, så blir det jo bare bråk. Og bråk, det er jo ikke Toyota interessert i. Så de plasserer inn den skjermen man kjenner fra før, fra Yaris. Så dette nye greiene, det må testes ut litt mer før det eventuelt dukker opp i Yaris Cross. Når du har koblet på telefonen din, og så setter du den i en bil og starter den opp, så forventer du jo at ting skal koble seg til. Men her gjør det ikke det. Da vi skulle kjøre fra flyplassen og her vi er nå, så skjønte ikke navigasjonen hvor i verden vi var før det gikk såpass lang tid at vi hadde kjørt feil. Så jeg skjønner jo at Toyota Norge drøyer litt med innføringen av denne nye. Men fancy skjermen, lekker skjerm altså, det skal de ha. No device connected for Apple, jo da, den er connecta for lenge siden den, men jeg kan ikke drive og connect den hver gang vel. Ikke sant? Så ja, det var nok lurt av Toyota Norge å drøye den skjermen litt, til den har blitt testet lenge nok. Inni denne skjermen er det SIM-kort, og det er over-the-air-updates og sånn, så det er klart med noen oppdateringer, så tenker jeg at den kommer til å bli ekstremt mye bedre enn det han er akkurat nå. Man har ladeplatt i mobilen, man har 12-volts-plugg, man har USB, her som har 4-hjulstrekk, så har vi sånn HildeSent-hjelp-sak, control, knapp. Og vi har en egen vribryter her, med snow og trail, og push for normal. Så har vi drive mode, der har du normal, og så har du eco, og så har du power. Og så har du EV mode, når du har på en måte kjørt en stund og lagret opp litt strøm, og la oss si at du kommer inn i et nabolag eller noe, og har lyst til å kjøre elektrisk der, så kan det hende du kan det, men det er litt sånn. Hvor mye strøm har bilen fått lagret? Det er begrenset størrelse på batteriet, så ellers er det et par koppholdere. Det ligger en nøkkel her i den ene, og noe vann i den andre. Det jeg setter pris på med Yaris Cross, det er at jeg har veldig ålreit med plass over hodet mitt. Jeg setter meg mer inn i bilen enn nede i den. Men ellers så er det ikke mer plass i baksetet, tror jeg. Jeg får vel prøve det da, når jeg først står her. Det ser jo ikke overdrevent lovende ut sånn rent plassmessig. Flaskeholder i døra, det er kjekt. Ellers er det ikke så veldig mye spennende man kan finne på her, annet enn å åpne og lukke vindu. Ikke kan man lade i all verden da. Hvis jeg sitter oppe og sier litt breibeint, så får jo beina mine på en måte plass. Hodet går, altså håret kjenner jeg jo,
at går opp i taket. Men hodet gjør ikke det. Jeg får plass bak. Det er jo helt tullete. Det hadde jeg ikke sett for meg. Jeg var helt sikker på at jeg ikke fikk plass. Så feil kan man ta. Ja, ja, ja. Og her ser man føremiljøet da, hvordan det ser ut fra baksetet. Her har vi bagasjerommet. Og i tohjulstrekkeren så ser det litt annerledes ut enn i firehjulstrekkeren. Det er litt større i tohjulstrekkeren enn i firehjulstrekkeren. Fordi at her er det en elektrisk motor over bakakslingen, og så har man utnyttet plassen på en måte. Hulerommene er litt lettere å utnytte med isopor, ikke sånn som legges i overkant. Og så kan man da plassere ned ting som slipper å dingle løst rundt omkring over den elektriske motoren over bakakselen. Så dermed så har man ikke hele den plassen under her tilgjengelig i firehjulstrekkeren. Det har man i tohjulstrekkeren. Så hvis du liksom er jakter på mest mulig bagasjeplass, så er det jo tohjulstrekkeren. Men hvis du vil ha firehjulstrekk, så er bagasjerommet sånn som dette. 12 volt, og da, tredelt baksete. For øvrig to isofix i baksete. Denne her, ganske sånn lett og flimsy, og poenget med det er at det skal være lett å pelle den vekk hvis du skal utnytte plassen opp til taket. Yaris med elektrisk baklukke. Oi, oi. Det beste med denne bilen, det er egentlig at den er veldig enkel. Altså, du setter deg inn, og så kjører du. Og det er liksom ikke noe hokus pokus, det er ikke noe lading, det er ikke noe man må tenke på, det man bare kjører. Og så har man mulighet for firehjulstrekk hvis man har behov for det, eller tohjulstrekk foran hvis man ikke har behov for firehjulstrekk. Her i denne her så er det til og med head-up display. Jeg vet ikke om du klarer å se det langt der fremme, men det er faktisk ganske bra. Det som puttes inn er stort sett veldig bra. Litt sånn kult design. Deilig å kjøre her nå. Yarisen er også veldig deilig å kjøre, så denne her er ikke noe dårligere den. Og jeg synes nok at denne her støyer litt mindre enn Yarisen, altså. Jeg synes nok det. Så for de som har lyst på en bil som ikke støyer like mye som Yarisen, så er dette her et meget godt, mer høyreist alternativ. Ser veldig stille ut da. Denne her skiller seg en del fra den hvite. Ser at den har ikke de samme, håper å si, røffetøffe detaljene i fronten, heller ikke bak. Men ellers er det jo like da. Her er det også litt annet interiør. Dette her er da en tohjulstrekker her på denne lanseringen i Belgia. Så har vi en grå variant her borte, som også er, håper å si, ikke sånn røffetøffe design foran. Jeg kan ikke drive og gå inn i disse bilene, fordi at det er sånn desinfisering og sånn. Da må man liksom bukke en bil og styre og kjøre og holde på. Dette her er også en tohjulstrekk, fordi på firehjulstrekkerne så står det jo det bak på høyre side, at de er firehjulstrekkere. Så dette er også en tohjulstrekker. I Norge så er det jo solgt 89% firehjulstrekkere. Jeg har solgt 500 før bilen er lansert. Man har premieredager i begynnelsen av oktober. De første bilene dukker nok opp hos de heldigste forhandlerne sånn i slutten av september, tenker jeg. Så da er det bare å stikke innom Toyota, vet du, og kikke litt på nye Yaris Cross.